Der står et tre ved sjøparken i Levanger. Vær snill, ikke gjør noe dere vil angre. La treet stå som det har gjort i 100 år. Det blir bare finere og finere som tida går. Det står i avisa at det skal hugges ned. Hvordan kan det gå an å tenke noe sånt om et fagert tre? Thank you.